Hertugen og hertuginnen av Cambridge for tiden på Australia-turné og besøkte en dyrehage I Sydney sammen med den lille prinsen. Den kongelige familien tilbrakte en hel ettermiddag på Taronga Zoo, hvor de så på de ulike eksotiske dyrene og matet en pungrotte. Pungrotteutstillingen oppkalt etter Prince George og heter nå The Prince George Bilby Exhibit. Den lille prinsen så ut til å elske de små pungdyrene, og var mindre interessert I de utstoppete lekene han fikk fra dyrehagen. He does love it, honestly.